Vi skal spille på Aske golfbane. Backe.com. Da må jeg ha på meg type golfsko. Det har vi ikke. Med aktivt køllevalg og flate blad, så tror jeg dette spinner I alle retninger. Se her da. Jævlig mye vann der. Tror jeg må ha med noen ekstra baller. Jeg regner med at jeg får navnet ut på lista I dag, tror jeg. Lista her. Nei, takk. Golfstanga. Sånn. Det good. Bare ta med å slå litt. Ja. Ja, mener du også? Aske golfklubb. En solfylt efta. Good. Vi gjør det sånn til østmodet min her. Ja, det. Særlig mer. Ta brura og la oss ta på lake. Good. Og legges opp. To slag. Der, par fire høl. Fløyt. Den gikk ut I furu av deg. Kom godt ut av det. Smid, ass. Ja, pent. Fire. Det bare å bring the big gun, da. Den var da nydelig. Se på den, du. Det snor. Ut I skreven, den av. Ja, det fin, den. Driven gikk som halvbra. Andre slaget rett til skreks. Tredje slaget rett til skreks på andre siden av banen. Og tied, det all square etter to. Ja, det det. Ja. Ti tied. Ja, inn I her skal jeg. Motorslag, så det bagene. Det bare mellom her, ikke da? Punch. Ja, og så inn der da. Hopper. Se finner den. Ish. Ja, bra Leif! Før tre av første strikket. Ut til høyre så går I bekken og ut, der det alt på banen. Stemmer. Ha det. Der natta mørkt. Jeg må bakke opp med greengaffaren. Ikke vær spørre det. Ding! Stillinga etter høl fire. Ja, du har stryket, så du har cirka 1000. Da du 23 slag. Og jeg har 19. Faen. Banetrym på den. Fornøyd? Ja, ha det. Men ballen vel fullmatt. Hørs du nå? Ja, jeg har tatt en to slag. Er du fornøyd med det? Nei. Anders fått instrukser. Funker. Tvilsomt. Konsentrasjon. Hvis jeg slicer meg over det tre, da holder det akkurat. Kan du ikke bare slå den rett da? Nå skutter jeg på green da. Skal ned sandkass her da også. Her med spa. Her såpass. Faen. Og den har vært på gieren. Oi, oi, oi! Hæ? Dæven. Leif 20-trent. Der, ja. Snorrett. Jeg glemte å sette tilbake flagget på den I. Jeg må reime litt svinn. Jeg må blå punch for lav, så synes du han ikke til å legge meg litt fram på. Ordne stance, ordne stance. Legge meg litt der, og da trykker jeg meg ned fremover.
Nei, da går den ut til helvete der da. Dette blir fint. Der ja. Kommentar? Nei takk. Han har på vei til høl 16, 15, 15. Begynner med det skumret nå. Skumret, ja. Leif leder vel han hele... Hele Tour de Kokos. Det som skihilsen når vi går av vann, det en sånn, og så det sånn. En sånn? Sånn, og så sånn. Og sånn, ja. Det greit. Det bra? Smid. Takk. Ja, var det med det. Takk for det. Takk for det. Ha det fint da.